hallo, hallo til alle Time Lords der ute. Velkommen til den første episoden av den norske Doctor Who-podcasten. Mitt navn Marius Møller, jeg hosten deres. Og dette her som jeg sa I sted, den første episoden av Doctor Who. Av en norsk Doctor Who-podcast, basically. Ja. Så det jeg har tenkt da, det at jeg har sett på og hørt på mange forskjellige podcaster de siste par årene. Jeg har vært en fan av Doctor Who I cirka 2 år. Jeg vet jeg ny for de mange. Men jeg har hørt på mange Doctor Who-podcaster opp gjennom tiden, og det jeg fant fort ut av, det var jo at det var ikke noen norske alternativer til dette. Noe som jeg egentlig ikke har et problem med. Men jeg har 2 andre podcaster gående for tida, og de også på engelsk, så jeg tenkte hvorfor ikke gjøre noe på morsmål, noe som faktisk noe som rett for noe som faktisk ikke blitt gjort før. Så en egen Doctor Who-podcast for det norske folk var det jeg tenkte jeg kunne bidra med. Jeg kommer til å kjøre veldig freestyle på denne episoden her. Jeg har ikke noen manus foran meg, jeg har ikke noen bestemte planer. Jeg vil egentlig bare bruke denne episoden her for å vise hva for så vidt planen min var, og for å se om det noen andre der ute som kanskje har interesse for å enten bli med på podcasten, eller bare det å følge oss som gjester og høre på. Så for å forklare litt om meg, jeg har født I 1985, så jeg har vokst opp med alt mulig slags 80-tals actionfilmer og skrekkfilmer og sånne ting. Men for science fiction sin del så ble det for det meste I Star Wars og ja, og det var egentlig kanskje det. Star Trek synes jeg ikke var noe særlig gøy når jeg var yngre. Jeg har fått en større appreciation for det nå. Men jeg var mer en Star Wars Turtles kid. 80-tallet som sagt bestod mer av type action-serier. Vi hadde Knight Rider, A-Team, Airwolf, alt dette her. Så det var ikke før på 90-tallet hvor jeg begynte først å virkelig se forskjellige science fiction ting da. Og Doctor Who en ting som bare sklei rett under radaren for meg. Jeg tror kanskje jeg hørte om det her og der. Jeg visste kanskje om det, men det var ikke noe som folk flest I landet vet. De gikk ikke på TV, og utenom referanser på typ Simpsons og Futurama og sånne ting, så hadde vi ikke noe særlig forståelse eller noe særlig tilgjengelig Doctor Who-materiale her I Norge da. Så det som rett og slett skjedde med meg, det var at jeg fortsatte å se på ting. Jeg utviklet meg mer til å bli en skrekkfilmperson. Det mer der min passion ligger. Og som sagt, med science fiction, hvis det ikke var en typ skrekk-science fiction-film, så har jeg styrt for det meste unna det. Men typ Starship Troopers, Event Horizon, sånne type ting det typ filmer jeg likte. Og så kom vi jo til 2005, hvor serien skulle komme tilbake alt dette her, og fortsatt da, så gikk bare, det gikk rett forbi meg, jeg følte ikke noe med, jeg så ikke noe eneste jeg fikk med meg Doctor Who da, det var når en ny episode hadde blitt postet, og for eksempel det var en review av den på IGN, eller det var, eller en eller annen artikkel kom opp om Doctor Who, så bare liksom så det sånn kjapt over Facebook eller et eller annet. Og jeg bare, jeg hadde ikke noe interesse å starte på det, jeg så på det som en lamere versjon av Star Trek egentlig, og innen den tid så hadde jeg begynt å se på Star Trek også, både Next Generation og filmene. Jeg har ikke sett noe særlig på den klassiske serien, men det har jeg ikke noe særlig lyst til heller, så kan ikke se alt. Så tiden gikk, og så var jeg I Danmark for et par år siden, på ferie, og I Danmark så går jo Doctor Who på TV. Så jeg satt der en dag, og jeg tror det regnet, og det var ikke noe særlig å gjøre, så plutselig så skru jeg på en av kanalene, og der var Doctor Who, skulle akkurat til å begynne. Da tenkte jeg, jeg kan gi det en sjanse. Det skader sikkert ikke, og jeg hører jo at det bra, så what the fuck not. Så jeg så episoden, og det var Og det viste å være, det var Amy O'Rourke sin første episode, eller sin siste episode på Doctor Who, og det var jo Angels Take Manhattan. Og jeg likte episoden. Jeg hadde sett
för detta så hade jag också sett Blockbuster Buster sin sin video om om alla 11 doktorerna. Den hade jag också sett en dag jag skedde med och så hade jag också sett Welshy som snackade om The Weeping Angels. Så så jag visste vad Weeping Angels var och det var lite flax att det på något var en episod med dem. Så jag så först då. Även om jag syns inte de är så kule som alla andra ska ha det till liksom. Bra monster ja men värsta Narada för exempel syns jag var mycket kulare koncept än än the fucking angels. Så så jo efter det så jag kommer hem från Danmark och jag sitter och Netflixer. Och då kom jag till slutet punkt där jag hade inte något se på jag drar och skedar med tänkte ska starta se en ny serie. Det är problem och så plötsligt kommer det upp så bara varför inte ge den chansen liksom det det skadar inte vi tar det från starten och så bara se hur länge vi gider att följa med. Och starta med Rose som jag syns var ok. Jag syns att Rose är den bästa episoden I världen. Det Jag kommer inte till att göra en review av alla episoderna nu för jag tänkte det var något vi kunde göra hvis vi faktiskt får starta den podcasten ordentligt så kan vi starta och göra som de flesta andra podcasterna har gjort och så kan vi gå igenom alla episoderna en efter en och till slut så tar vi upp vill vi ta en show och så kan vi ta nya episoder när de kommer. Så med detta här så vill jag det då mest sannolikt igenom med runt för starten av säsong 10. Men ja, Rose syns jeg var en ok episode. Jeg likte Rose. Jeg en av de som liker Rose. Og jeg likte, for jeg forstår veldig der. Mange hater på henne på grunn av måten hun på en måte dropper ting. Og dropper familie og dropper venner og alt mulig. For å dra på dette eventyret. Men jeg kan, fra mitt synspunkt, jeg skjønner det. Jeg hadde gjort det selv. Det bare sånn det Hadde jeg fått tilbud om å reise I tid og space og whatever, så jo. Da hadde jeg vært fort med. Så denne episoden var ok. Andre episoden, End of the World, hvis jeg ikke husker helt feil, også en episode jeg, det en episode jeg likte. Det var da jeg begynte å liksom, wow, for nå gikk vi fra nåtid til framtid. Og ikke bare til framtid, men til the end of til når sola skulle dø. Så Jeg synes det var et veldig kult konsept, og det gjorde meg interessert I at, ok, dette var noe helt nytt I en ny episode, ok. Og vi lærte litt mer om bros og alt dette, det likte jeg også. Og når vi kommer til tredje, som da var denne Charles Dickens-episoden, så var jeg på en måte, da var jeg solgt på konseptet av showet. Helt genialt av Davis, Russell T. Davis, og setter opp sånn at du hadde første episoden var nåtid, neste var framtid, og siste var fortid, eller tredje var fortid. Så du på en måte får en introduction på hva showet med en gang på de tre. Og den Charles Dickens-episoden, jeg har ikke sett den på kjempelenge, men jeg husker den som veldig bra. Men det som solgte meg på serien, det som gjorde at jeg ble der, det var ikke Sledin-episoden som følte heter, World War III eller hva den heter, men det var, som for mange andre, Empty Child og The Doctor Dances. Greia var, jeg hadde sittet mer eller mindre hele kvelden og sett på Doctor Who. Dette var kanskje første eller andre, det må ha vært første eller andre kvelden. Og så ble det veldig sent på natta, og så skulle jeg legge meg. Så jeg legger meg med iPaden, og har det gående ved siden av meg, og så ser jeg på det Empty Child. Hvis jeg ikke streamer det på nettet, jeg tror kanskje, eller på TV, jeg tror kanskje jeg gjorde det på TV. Men jo, jeg sitter og ser denne episoden, og jeg får en type frykt inni meg mens jeg ser på denne episoden som jeg fikk når jeg var liten og skrudde på skrekkfilmer som jeg ikke hadde lov å se på. Det var en sånn uneasy stemning med den ungen med hele setupet som bare gjorde det så utrolig creepy. Og selvfølgelig episoden bra og alt dette her, og Empty Child ok, men Jeg måtte jo fortsette til med Dr. Dances når det stoppet halvveis. Jeg kunne jo ikke stoppe midt I. Så jeg kommer til denne episoden, og
samma ögonblick som jag regner med de flesta som har sett den episoden reagerar på. Och det är ju när de står inne på rummet till The Empty Child och de hör på upptaget med Are you my mommy? Are you my mommy? Och han blir ställt frågor allt det här och så till slut så stoppar bandet som upptaget blir spilt på. Och det enda lyden du hör i bakgrunden är den sista flicken av lydtape som på något sätt träffar maskineriet. Och The Doctor bara fortsätter att förklara vad som sker och snackar om ditt och datt. Och så som han hade sagt lite tidigare så hade han ju bett honom att go to his room och de står in his room. Och så snur de sig och där står han och de 10 sekunder hvor de hänger, hvor du på något sätt skönner vad det är och du väntar på att han ska snusa och de ska se det. Jag lette efter kontrollen. Jag satt och så detta på en iPad. Jag lette efter kontrollen min för att stoppa episoden, för att sätta på paus för jag fick så panik. Och igen med skrivmaskinen efterpå. Det var min första upplevelse med Stephen Moffat sin fake out typ ting och det funkar genialt. Det börjar att bli lite sån vad ska jag kalla det? Easy way nå. Han gör det väldigt ofta i episoderna sina, men när det funkar så funkar det dritbra. Du såg också i den här säsongen på Listen med när de skulle ignorera monster i sängen. Jag var säker på att vi bara väntade på nytt som typ serie det funkar jävligt bra. Men jo, efter detta här så blev jag helt huka. Jag fortsatte med Eccleston sin säsong, gick vidare och var väldigt usikker när David Tennant kom och liksom, "Åh, kommer jag att lika han här? Han först var dödskult." Men självklart Tennant kom och gjorde det jättebra. Helt fantastisk. Passa helt in, skulle inte tro att det hade varit en annan småspelare. Och detta följer jag om alla doktorerna som jag har sett. Jag har sett flera av de gamla nu också. Det bara funka Alonzi stilen hans episoden till och med I don't wanna go helt på slutet det traff mig liksom för jag skönte poängen hans liksom jag vet många klagade på att han har varit igenom detta för han borde veta vad det är han vet inte är att dö bla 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 men akkurat den tingen som freakar mig ut med döden är det där sekunder hvor du går från att vara till att inte vara och för han så blir det akkurat det samma han går från en personlighet till att vara en helt ny personlighet och den gamla dör. Den ligger fortsatt inne där och så men liksom den är inte dominant mer. Och det är en scary tanke. Och oavsett om han har reagerat på samma måte för eller efter så har han garanterat de tanken i huvudet varje gång. Och efterhand så ville du bli lei av det i vart fall hvis du ändå upp med en liken ene personligheten din kanske mer än en annan och det är inte nog som fansen på något kan göra med det är hans egen grej. Tennant sa hela tiden att han var villig han menade att han borde gå för han hade varit där för länge men samtidigt så var han en blodfan av serien han ville ju vara där han det var säkert det värsta grejen någon har gjort när han måste gå från serien. Men han gjorde det med någon bättre någon dåligare episoder på slutet där och igen, flera av companionsa också likte gott Martha syns jag var jättekul. Dana hatade jag i de första episoderna. Syns hon var jävligt kul på slutet. Amy, Rory, vem liker inte dem? Clara, jag liker Clara. Jag syns hon är jättepen, fantastisk, morsom, smart. Hur kan göra ting? Hur kan outfox the doctor several times over? Jag syns hon är mer snappy än även om alla andra har varit snappy så har hon en helt egen liga. Och jo, Matt Smith gick över till han och syns också han var jätteflink. Och sedan han var den första doktorn som jag så har jag alltid haft en jag klarar inte på något få han veck från min favoritversion av doktorn. Han virker som han gjorde det som alla andra prövde på. Han fick till både den barnsliga, morsomme, det ska vara ett barnshow, det ska vara han ska vara bubbly och morsom, eller inte nödvändigtvis vara bubbly och morsom, men han ska vara lite kid sure till tider då. Men han är fortsatt i alla fall mens Matt Smith i första säsongen så var han 900 år gammal och eller nå så han 2000 år gammal. Och Matt klarte det och ha det i öja. Det var helt rart att se, men se på scenen i Pandora Opens eller tror jag första eller andra episoden första episoden av den finalen.
når han blir låst inn I boksen og han driver og snakker. Nei. Slutten av siste episoden når han snakker med Amy og skal launche greia inn I sola. Og se på øya hans og du ser alle åra med liv I øya hans. Også på siste episoden hans, Time of the Doctor, så så du også når han skulle være eldre at han har den der kroppsgreia I seg, men samtidig så... Han kan være ung og gammel samtidig, og det noe jeg tror alle... Etter hva jeg har sett, så synes jeg alle de andre doktorene har manglet det. De enten gamle eller unge. Han klarte begge. Og når Capaldi tok over, det selvfølgelig første doktoren som jeg så ta over showet, jeg var og så Day of the Doctor på kino, og alle tok jo helt an når vi så øya hans. Jeg synes han kjempekul. Jeg synes han helt fantastisk. Hvis ikke doktoren skal være sånn morsom, bubbly og alt dette her, så det denne type doktor jeg liker. Han, en som vet at han den som gjør de store choice'a I universet. Han villig til å offre folk for en... Hvis det kommer til å redde 10 mennesker, så offrer han en. Og bare måten han gjør det på og rasjonerer om det og rasjonaliserer han bare han har sin egen skikkelig kule stil og det at han skotsk det at han måten han interakter med Clara på det bare det gir en helt sånn egen dynamikk som du sikkert hvis du følte med på serien fra starten av så du det men du har sikkert ikke sett dette her siden uff kanskje doktor nummer 6 eller et eller annet sånt. Så har det vært en stund siden. Så jo, men det jeg tenkte da, det var basically at dette her kunne være så vi driver og diskuterer alt mulig Doctor Who. Så bare som fordi dette her første episoden og så den kan spinne litt diskusjon. Sånn som jeg har sett litt på serien nå etter at den forrige sesongen kom ut. Så virker det litt for meg som om de 7 første sesongene av Doctor Who, eller de 7 første av nye versjonen av Doctor Who, den som startet I 2005, og frem til nå, at det på en måte var en oppvarming for et nytt publikum for Doctor Who. Doctor Who I gamle dager, fra hva jeg har fått med meg, var en veldig ærlig serie, det var en veldig, ikke brutal serie, men noen ganger jo brutal serie som... Det var ikke redd for realiteten av ting, selv om det var en fantasiserie, så var det med masse konsekvenser og ting. Og det var personer du ikke likte, som sagt, doktor nummer 6, og det generelt ulikt, I hvert fall når han kom ut. Og folk liksom likte ikke helt stilen hans og ditt og datt, men det ikke doktorens jobb å sort of please that. Det ikke det han skal gjøre. Det liksom ikke det doktoren der for. Men det virker som når den nye serien startet, så visste de at de fleste som ser på TV I dag av dagens unge en veldig mye cleanere generasjon enn det alle andre har vært før. Du ser på TV nå, på Big Bang Theory, på all mulig type TV-shows. Det minner litt om 50-tallet, egentlig. At vi har gått litt tilbake når det kommer til hvor langt du kan gå på TV. Det veldig mye... De ekstreme kabel-TV-show, alle disse her, de kan gjøre hva de vil, men på TV, det som standard TV-programmer, de kan ikke gå så langt som de kunne før. Og de som gjør det, de gjør det ikke noe særlig bra, for de unge synes ikke det noe særlig morsomt mer. Og jeg ser det nå I ettertid med Doctor Who, at når de skulle starte på nytt, så var de redd for at den gamle oppskriften på Doctor Who, episodene var litt treige, de var ganske lange story arcs og alt dette her, de var redd for at det ikke skulle funke, de var redd for at det bare skulle falle sammen, at det kun var de gamle fansen som ville se, så det de måtte gjøre, de måtte virkelig revampe greia. Så for det meste, en episode varer en episode, kanskje 2. Vi velger en yngre doktor, ikke nødvendigvis, han var vel ikke yngst av alle, men han var en av de yngste når vi startet nytt. Vi tar en som ganske populær, en som jentene kjenner, som også var Eccleston. Eccleston var godt kjent i hvert fall I England og Skottland. Og de fortsatte litt med den formelen. Vi velger en pen jente som companion, noe som de hadde gjort hele tiden, det skal jeg ikke si, men...
Och vi prövar att göra det lite mer romantiskt, lite mer ditt, lite mer datt. Lite mer kiddy, lite mer sånting och som att bruka monster som en åttaåring har designat som en episod hvor ting monster var tegn av något som de gjorde väldigt bra nå I säsong 8, men det gjorde de inte bra då. Och det och liksom bara sørga för att alla var så likable som möjligt av de du skulle like. När du gick från Eccleston så gick du till Tennant som var den mest charmerande karen som du säkert kunde få tag I då hade du jenter I alla möjliga åldrar som bara var helt fanatiska över herr Tennant liksom. Och Matt Smith genial som han var och bäst kulaste skådespelaren som han kan vara. Självklart blev hon valt på grund av utseende också och måten han kom till att tiltrekke sig den yngre generationen helt från de helt små till de stora jentorna liksom. Och eller kvinnorna och det jag känner att det var med vilja att de gjorde detta här för att gripa en fanbase och få dem med det det som skedde nu när Matt Smith gick då hade det gått 8 år och de hade byggt upp en väletablerad fanbase som har blivit större än det den var från förra nu tar de chansen till att gå över på den gamla formeln till en viss grad. De behåller episodeoppsettet selvfølgelig, för det funkar mer för dagens TV. Men nå kommer de mørkere øyeblikkene. Nå kommer den mørke doktor. Nå kommer den ulikende drittsekken, hvis du ikke den som liker den type humor, liksom. Her kommer mørke saker som du kanskje ikke vil at ungene dine skal se egentlig, men det stiller spørsmål som ungene dine bør spørre. Death in Heaven og vad heter den andra Rain Atlant Heavy Rain Atlant sånt. Fra I år kommer till att många unger kommer till att ställa frågor om döden på grund av den där och det är bra. Det är bra. När Danny tog av sig masken och du så att han var en Cyberman och allt det här. Det bara när jag satt och såg det, jag är inte så involverad I kärlekshistorien I Doctor Who, men Når jeg drev og tenkte på ungene som satt og så på dette, så bare, holy shit, dette som å se et lik bare slengt på bordet, liksom. Så jeg tror faktisk at de 7 første sesongene var en slags oppvarming for å kunne gå tilbake til det originale showet. Du ser også på første episoden, når Clara sur og pest fordi han eller har nettopp byttet ansikt, men han ser eldre ut og alt dette her. Så kommer jo Vastra også og sier til deg liksom dette, han var aldri ung. Han var 2000 år gammel. Han har opplevd masse. Han way more moden enn noen av dere som sitter og ser på. Men han gjorde seg ung og pen for dere. Ja, hun sier det rett ut, bare at hun sier til deg da. Men liksom, hvorfor tror du han gjorde seg ung? For dere, for at dere skulle akseptere han. Ingen av dagens unge hadde godtatt Peter Capaldi sesongen 1. Det 100% sikker på sesongen hadde gått, og serien hadde blitt lagt ned til første sesongen. Generasjonen, det helt utrolig at BBC så dette her, men denne generasjonen måtte faktisk lures, I min mening, til å kunne se på Doctor Who. Og det synes jeg jævlig kult gjort av dem. For det funker, og folk tenker ikke noe mer over det, så hvorfor ikke? Men du enig? Du uenig? Dette en ting som jeg har tenkt mye på siden jeg så sesongen og første episoden av... Nei, siden jeg så første episode av sesong 8, så har jeg tenkt mye på dette. Og det føles riktig for meg også. Det måten alt på en måte klappet sammen I Of the Doctor-episodene på slutten av sesong 2, Name, Day og Time. De klappet sammen så mye av sesongene før... At det var klart for en helt ny basically reboot av serien. Så hvis du kan kalle de første 7 sesongene, så det Gallifrey Gone-episodene, eller sesongene. Og fra nå av, så det Gallifrey is back, basically, selv om det fortsatt borte. Og det akkurat som I den gamle serien, så var jo Gallifrey en del av storyen. Den der last Time Lord in the Universe jo en moderne tankegang I Doctor Who. Så ja, basically det det jeg tenkte på.
nærme halvtime nå, men jeg har ikke så utrolig mye plass igjen på kontoen min, så vi må bare stoppe det her. Men hvis du likte det du hørte nå til en viss grad, eller ikke likte det, kom med noen kommentarer på Twitter. Jeg på @mulla85. Der det bare å slenge inn kommentarer hvis du har lyst til å bli med på podcasten fast, hvis du har lyst til å komme med et innspill, hvis du har lyst til å komme med en svar på spørsmål eller på det jeg la frem her. Uansett hva det bare ta kontakt, og så skal vi få gjort noe med det. Jeg kommer til å gi dette her et par uker, og så ser vi hvor vi tar det derfra, om vi fortsetter eller ikke. Men hvis det skulle ende her, så har du nå hørt på den første og muligens eneste episoden av den norske Doctor Who-podcasten. Og jeg har vært Marius Møller, jeg kommer som oftest til å være han. Og jeg håper du har en fantastisk aften, og hvis du ikke har sett på alle episodene enda, så pløy på, det finnes mer bra enn det finnes dårlig. Så Alan Z og Geronimo, og så ses vi neste gang. Ha det bra.